Det är ett mobilt köken som upprinnligen blev etablerat för att ta emot 5000 flyktingar när de kom. Det är nu utvidet till att hantera 30000 varma måltider var eneste dag. Disse mobile kjøkkenene lager mat med høy kvalitet, og det jo nettopp et slik kjøkken vi nå blitt enige om å bygge opp, takket være støtte fra Statkraft, sammen med Tyrkisk Røde Halvmåne. Det vil redde liv hver dag. Det vil gi flyktningene håp og støtte, og det kort og godt livsviktig. Så vi utrolig glad for den støtten vi får fra Statkraft for å gjøre dette. Og fra Tyrkisk Røde Halvmåne så dette prioritet nummer én. Her ser vi nå matdistribusjonen til Tyrkisk Røde Halvmånen. Her kommer barna med plastbøtter og fyller opp deilig varm mat. Dette de helt avhengige av for å overleve hver eneste dag, for de har ikke noe annet. Dette, de har ikke penger, de har ikke muligheter til å kjøpe og klare seg selv. Så disse de som avhengige av å få varm mat fra Tyrkisk Røde Halvmåne. De som bor i leirene får muligheter til å kjøpe mat, til å lage mat og til å ordne seg. Men de som bor her har ingenting. De trenger denne støtten.